lenge siden, da skapelsens magi sang i allting, og tiden enda var ung. I den magiske tidsalderen, da silverdrager fløy som skinnende piler over himmelvelvingen, og alt var i stadig forandring. Da fantes det mange underlige vesener, kan du tro. Enhjørningen levde da. Bitelmomser pilte mellom jodelfrisens tykke bein. Og under bakken, i sin egen magiske verden, så langt under bakken at menneskene aldri finner dem. Der bor de. Gnattene. Kajsa? Fy fendelord! Hvorfor... Hvorfor ble det så mørkt her? Det må være noe med lavastrømmen! Møggene skapeskap! Gikk det bra, Kajsa? Gjør noe da, Sampler! Din vankeldott! Sampler, hva driver du med? Der! Gi meg den! Hvor ble det av Stella? Stella? Jeg vet ikke. Vi leter! Vi leter! Ja, vi leter. Ikke tull da, Sampler. Lys litt mer over dit. Hvor da? Hvor? Dit! Ikke på meg, dit! Hit? Der, ja. Nei. Nei. Kanskje hun er her? Eller her? Her da. Nei. Stella? Der er du jo. Hvor? Her. Stella. Alf, jeg synes jeg hører skumle lyder. Jeg liker mørke når det er mørkt. Da kan jeg ikke se hvor lydene kommer fra. Se hvor lydene kommer fra? Lyder skal ikke ses, lyder skal høres. Skal ikke lyder ses? Du sier så mye dumt, Alf. Ja vel, da er det enda godt det er mørkt. Hvorfor det da? Jo, for da ser du ikke at det er jeg som sier så mye dumt. Du kan ta vekk hendene nå, Stella. Nei, jeg tør ikke, det er så skummelt og svart der ute. Hvordan ser det ut der inne da? Lyst og fint, eller? Nei, det er skummelt og svart her også. Lys. Silvert. Oi! Gikk det bra, Stella? Ja da. Sett deg ned så du ikke faller igjen, du, Stella. Ja. Var det skummelt? Litt i hvert fall. Ja, mørket er ikke farlig, din skumseblubbe. Men hvorfor er det blitt mørkt her inne? Det er lavastrømmen som har gått. Hvem? Hva hvem? Hvilken hva hvem? Hvilken hva hvem? Hvilken hva? Hvorfor det? Hvorfor ikke? Hæ? Hva? Hæ? Hva? Hva er det vi snakker om? Om strømmen som har gått. Strømmen? Hvem er det, og hvor har den gått hen? Strøm er... Det er det som får det til å lyse, Stella. Ja. Kan dere ikke lyse litt bortover der? Det er så veldig svart der. Der? Ja, i mørket der. Nei, lys den veien i stedet. Nei, hjelp! Dit! Nei! Nei, nei, nei! Stopp, stopp, stopp! Vi må lyse hver vår vei. Det er elementært. Ja. Sånn, Stella. Kanskje dette er bedre? Litt bedre, men det er fremdeles ganske... Det var noe som rørte på seg der borte! Hvor? Der borte! Nei, det er ingenting! Jo, jeg så det! Nei, det er bare innbildning! Ja, men Kajsa, kanskje vi burde undersøke... Nei da! Det er bare innbildning, sier jeg! Ja, men det kan jo hende... Slutt å mas, din drolt! Ja,
sampler. Kan du ikke få det til å lyse igjen? Hvor er Tander? Han sover. Er du sikker? Ja. Og det er veldig bra, for ellers hadde han nok vært gørredd nå. Å, stakkars lille Tander. Nok, Drims. Gå ned i underhulen og fiks. Ja, vi skal den veien. Hva var det? Der er de igjen. Wow. Dobbelt snobbel. Wow. Wow. Der ser du, det var ikke farlig. Det var jo bare wow. Ja, sampler. Det blir ikke lys av å stå her og henge. Nei, det er elementært. Vi skal ned her borte. Dette var da veldig mørkt da. Jeg skjelver, for jeg hørte noen rope her et sted. Jeg kan ikke se i mørket hvem det er. Kanskje er det noen der som vil ta meg med. Eller er det jeg som er litt sær? Nei, det må da være lov å være redd en gang iblant. Og føle at man er en ensom gnotte. Det er jo ikke galt å være redd en gang iblant. Og kjenne gleden når det ender gnatt. Jeg skjelver, for jeg følte noen rørte seg et sted. Jeg roper ut, men får ikke noe svar. Kanskje er det noen der som vil ta meg med. Eller er det jeg som er litt rar? Nei, det må da være lov å være redd en gang iblant. Og føle at man er en ensom knotte. Det er jo ikke galt å være redd en gang iblant. Og kjenne gleden når det ender knott. De som sier mørke aldri gjør dem redd. Liksom er så dragne og gyfe. De er sikkert innerst inne kjempeveldig redd. Men tar på seg en maske for å bløffe. Nei, det må da være lov å være redd en gang iblant. Og føle at man er en ensom gnotte. Det er jo ikke galt å være redd en gang iblant. Og kjenne gleden når det ender gnott. Er vi ikke der snart? Jo, dette her er hovedlavastrømbryterhulen. Ja! Hovedstrøm over bryterstrøm lava over hulen. Ja, hvis jeg drar i dette håndtaket, så skal vi se. Da skal lavastrømmen komme. Der. Ja da. Ser du, Stella? Det er bare å dra i håndtaket. Ja, det er lavastrøm. Elementært. Hvor kommer den fra? Fra under oss et sted. Fra en diger duppedings. En groggrigator. Den lager lys av lavastrømmen. En groggri, hva for noe? Nei, ikke en groggri, hva for noe. En groggrigator. Ja, akkurat som jeg sa. Så sendes lys opp hit gjennom disse slangene. Disse her, Stella. Oi, forsiktig. Ikke ta på noe. Det kan være veldig farlig. Nei. Du må aldri ta på slangene, Stella. De slangene der, de rører på seg. Rører på seg? Og nå rører de på seg igjen. Men det betyr jo... At noen eller noe drar i dem. Ja, men det er elementært, og det betyr... At det er noen her et sted. Og Silverdross-sampler,
slå på lysstavene. Ja, skal vi se. Men den virker ikke lenger. Å, din skomseblubbe. Jeg tar den. Sånn skal det gjøres. Man må bare være bestemt. Gneter. Dra i håndtaket. Nei, Stella, ikke ta på håndtaket. Stella, ikke. Dra i håndtaket. Sånn. Det kunne være farlig. Jeg lyser. Altså, silvert. Jeg lyser som en lyskrystall. Helt fint å være selvlysende når man er mørkredd, da, Stella. Ja. Skal vi se. Da er den i orden der. Ja. Men nå må vi finne den som driver og drar i slangene her. Nei. Først må vi finne den som driver og drar i slangene her. Følg meg! Du går først, Sampler. Ja vel. Intrikat. Ja, men så gå da! Kom igjen, Sampler. Ja, men vær forsiktig. De lysene er egentlig ganske silvre. Nå drar de igjen. Hæ? Nå drar de igjen. Ja, men så dra tilbake da. Din slingre pip, jeg skal hjelpe deg. Ja, ta i her. Hva er det dere driver med? Så se deg for da, Sampler. Unnskyld. Ja, så kom igjen da. Gå. Hysj, Alf. Nå er det nifs. Nesten så jeg blir kanskje litt redd. Er du redd, Ralf? Nesten, sa jeg. Nesten! Fysj, hvis det blir mørkt igjen. Jeg er kjemperedd, for jeg vet ikke hva som er i mørket. Ja, men du vet, det en ente vet har en ente mot deg. Lukk øya, Ralf. Hvorfor det? Lukk øya, sa jeg. Virker det? Virker, Ralf? Jeg ser om det er mørkt utenfor deg nå. Nei, men nå er det mørkt inni meg. Ja, da virker det. For nå vet du at det er mørkt utenfor. Og det du ikke vet har du til vondt av. Ser du noe? Nei, men jeg synes jeg hører noe. Nei, men han synes han hører noe. Hører noe? Hæ? Skal vi se. Men hva er dette? Kajsa! Stella! Hvorfor det? Tander! Din gnottetott! Hvorfor det? Stakkars lille kjære gnottetott min! Au! Moro! Au! Hva? Det er strøm i slangene. Det er farlig å ta i ham nå. Ja, farlig. Ta på. Får Tander strøm i seg? Ikke akkurat nå, tror jeg. Men hvis vi begynner å rote med slangene, så... Sampler, gjør noe da! Elementært. Vi må... Ja? Vi må skru av strømmen. Men da blir det jo helt mørkt igjen. Ja, det blir det. Hurra! Au. Nei! Nå blir det mørkt igjen, Ralf. Fysj! Da blir det verre, og det er bra. Hvorfor er det bra? Det er klart, for da er det verre enn verst, og da kan det ikke bli verre. Fysj! Ikke mørke! Ikke mørke! Vær så snill! Jo, mørke! Men Stella, vi må jo prøve! Altså, du skrur av strømmen, vi hjelper Tander, så skrur du på igjen. Det går fort! Nei! Ja, men Stella! Ja, men ikke helt mørkt igjen! Stella! Mørket er ikke farlig, det er bare i tankene dine. Inni hodet ditt, skjønner du? I hodet mitt? Ja, det er ikke noe farlig! Ikke farlig? Nei! Nei! Ikke farlig! Ser du noe, Ralf? Fysj! Jeg tror de skal skru av lyset igjen! Vi må rope at hun ikke skal gjøre det! Den nøtta er rente! De hører henne på oss likevel! Jo, hvis vi roper sammen, så hører de kanskje! Bare i hodet mitt, altså? Ja! I mitt også? Kjeften! Åh! Så gå nå!
ikke farlig? Nei, bare i hodet. Ikke farlig. Bare inni hodet mitt. Ente gjør som Kajsa sier, Stella. Ente gjør som Kajsa sier. Hei du, Stella. Vil du holde opp med det der? Hei du, Stella. Vil du holde opp med det der? Hun hører ikke. Hun vil ikke høre. Inni hodet mitt. Bare inne i hodet mitt. Nei! Ikke farlig. Bare inne i hodet mitt. Det er ute med oss, Ralf. Og inn. Nå er det enda verre enn det er når det er enda verre enn det er når det ente kan bli verre, Alf. Fysj! Vent! Sampler da! Kajsa! Sånn. Forsiktig, Kajsa! Ja. Vri! Bra! Grattis, Stella! Du kan slå det på igjen nå! Ja. Slå på, Stella! Hæ? Hæ? Slå på! Stella! Du kan skru på nå! Stella! Oi! Stella! Stella, din drott! Hva er det du driver med? Slå på! Hvorfor Stella ikke slå på? Stella, slå på! Stella! Slå på! Gneter! Nå må den skumseblubben av ei skrumpeskrupa! Skrumpeskrubba! Her er det! Ja, men så skru på da, Sampler! Ja, elementært! Sånn! Hvor er hun henne? Stella! Hun har besvimt! Skumseblubba! Svimt? Hvorfor svimt? Hallo? Stella! Kom igjen, vi må få henne opp i hula! Opp i hula! Tander, bær! Bær i hula! Au! En, to, kom igjen da! Så ut der! Besværlig! Hva? Det var jammen et lyst mørke. Nesten så jeg ikke er redd mørke lenger. Tull! Det er ikke mørkt nå. Det er lyst. Men nå er det mørkt. Nå mørkt, nå lyst. Mørkt, lyst, mørkt, lyst. Mørkt, lyst, mørkt, lyst. Fisk! Mørkt, lyst, mørkt, lyst, mørkt, lyst. Besværlig! Burde bestelle! Der, bare ned. Hva gjør vi nå? Stella? Du må våkne! Det er lyst nå! Nei, det går ikke. Tander, ta i der! Nei. Luft! Hun må ha luft! Luft! Nettopp! Hun må ha luft! Fønhullet! Tander, kom igjen! Luft, ok! Upsan! Nå skal du få luft, Stella! Stella! Hjalp det? Nei.
Hjelper ikke luft, Stella? Intrikat. Bytter i bak. Jeg har det! Hun trenger blod til hodet. Kom igjen! En gnotten idé! Hun må få blod til hodet. Ta tak i føttene. Og ta i. Jeg vil. Ok, på tre. En, to og opp. Sånn. Nei, nå skal vi se. Hva gjør vi nå da? Besværlig. Hva skal vi gjøre da, Sampler? I bøkene står det at... Glem bøkene, Sampler! Bruk hodet ditt! Ja, men det er ikke så lett å hele tiden vite uten hva man skal gjøre bestandig. Gnuletander? Hæ? Gnuletander? Stella? Stella våken! Hurra! Gnule-Stella! Gnule-Stella, er du deg selv igjen nå? Ja, jeg føler meg i hvert fall mye bedre nå. Nå som jeg lyst til meg. Han er i hvert fall seg selv igjen. Leggetid. Kom og få gnattakosen da. Ja, gnattakos. Gnattakos. Gnatta. Leggetid, nå? Gnatta. Sov gnatt. Sov gnatt, Stella. Må vi gå og legge oss nå? Du er vel ikke redd mørket mer? Nei, men hva? Men må vi gå og legge oss alene? Ja, hva skulle vi ellers gjøre? Vi kan legge oss sammen. Ja, sammen, sammen. Nei, det går ikke, Stella. Det er ikke plass til alle i en sovehule. Det er jo elementært. Akkurat, gnatta. Men vi kan jo ligge her. Ja. Gnatta, Sampler.
natta, Stella. Gnatta, Tander. Gnatta, Tander. Sov, gnatta, Sampler. Sov, gnatta, Stella. Sov, gnatta, Tander. Sov, gnatta, Tander. Men, wow. Hvor er Wow? Wow? Thank you.